redd for hva jeg fikk opp pulsen her også, og løp hit. Vennen til opp! Det er kolde!
Under den der bua, jeg tipper det ikke blåser så mye da. Bare legg den under der. Jeg sliter med forholdene, Mo. Go, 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 go!
Veldig. Hva er greia med å ikke gidde å sette den I kassa? Det sånn syndrom vi har dratt med oss fra Holmen? Thank you.
går og ser på. Hva stemmer det da? Nå bruker ballen her. Merker at det blir stille på løsene. Den viktig, Mo. Den viktig. Okay, go, go, go.